Nei, da står vi utenfor mormor, så skal vi inn og få oss litt kake. Og håper vi får skikkelig sånn god mormor-følelse her. Bli min! Nå er vi inne på mormors stue, og vi har fått et nydelig utvalg av bakevarer og noe kakao som vi tenkte vi skulle teste. Veldig hyggelig sted. Vi sitter i bakgården. Det er veldig varmt med en lampe rett bak meg. Så her koser vi oss. Skål. Det her må være hjemmelaget, ikke? Bedre enn hvis jeg hadde laget selv, i hvert fall. Kunne jeg ønske jeg klarte å lage så god eplekake? Diggbar bolle, ass. Hvis du kommer hit etter klokka 6, så får du faktisk en hel bolle for 10 kroner. Fantastisk studentdeal. Her på mormors stue så er vi veldig studentvennlige, for vi har studentrabatt på alt av mat og drikke. Så er det bare å komme hit og lese. På morgenen så er det veldig stille og rolig og fredelig. Studentene kommer og setter seg, tar en kopp kaffe, kjøper du først en kopp, så drikker du så mye du vil i løpet av dagen. Og hvis du er glutenallergiker, så har vi masse tilbud for deg, både på mat og på kakker. Jeg hadde aldri skjønt den her var glutenfri, hvis ikke de hadde sagt det. Da har vi spist ferdig. Fikk du egentlig følelsen av å ha vært hos mormor, eller? Jeg gjorde det. Jeg følte det var veldig hyggelig å komme hjem til mormor igjen. Hun er jo også en veldig flink baker. Ja. Men en ting som mormor ikke har, da, som de har her på mormors stue, det er at det er 20% studentrabatt. Det er en sykt god deal. En sykt god deal. Da er vi klare for dromedar kaffebar. Følg på. Da er vi på dromedar, rett ved samfunnet. Vi har fått en fantastisk smoothie bowl. Vi har fått bestsellerne søt chili. Og jeg er sykt spent på å smake. Skal vi smake? Let's! Det var faktisk sykt nice. Jeg tar den til meg en gang, ja. Så er det skikkelig bra servert også, da. Skikkelig pent å se på. Veldig estetisk. Ja, ikke sant? Du får lyst til å spise. Du har liksom egentlig ikke lyst til å ødelegge, men ikke du har lyst til å bare hive i det hele. Når den kom på bordet, så tenkte jeg med en gang, jeg har mer lyst på det der i en kakebit. Ja, faktisk. Så plasseringen til dromedaret er jo helt nydelig. Det er rett over gata for samfunnet. Kort vei opp til campus Gløshaugen. Her kan du faktisk ta med deg en kompis ned og spise lunsj. Midt i studiedagen. Jeg ønsker du tilbringer hele kvelden og ettermiddagen her. Her har du både middags- og lunsjretter og desserter. Og... Du kan ta en kaffe hvis du har en venninne du har lyst til å ha med. Jeg trives. Ja, ja. Jeg kommer tilbake. Det er ikke noen tvil også. Ja, ja. Da står vi ute for antikvariatet. Bli med inn, så skal vi se hva de har å by på. Da er vi på antikvariatet, og vi har fått noe nice kake, noe kakao. Jeg gleder meg til å smake oss. Ja, skal vi prøve? Du må nesten ta en bit. Ja. Jeg må nesten få en bit her også. Ok, skal vi gjøre. Ja, den tok jeg til. Man kan jo komme og sette seg inn og lese litt på dagen, kanskje, og så blir man litt lei, og tar seg et kakestykke, kanskje inviterer over vennene, og så har man en hyggelig kveld der også, da. Så er det jo gratis wifi og noen studentrabatt, så det er veldig fint å kunne sitte her og lese på dagtid, og kunne jobbe med prosjekter, og hvis man er en gjeng og sånne ting. Tusen takk for at dere så på videoen i dag. Abonner gjerne, så jeg føler at dette var noe gøy å se på.